Hallo, folkens! Hva er midt i blinken for dere? Dette er et norsk uttrykk. Midt i blinken. Midt i blinken betyr noe som passer veldig bra, eller noe som er perfekt match. Dere vet at jeg ikke er så veldig flink til å tegne. Det ser dere her. Jeg har prøvd å tegne en dart. Skive. Her er det forskjellige ringer, og her i midten er blinken. Så når du skal kaste dart, da har du en pil, og så kaster du, pop, så prøver du å treffe midten. Hvis du kommer i midten, da treffer du blinken. Det er det beste. Det er det som er perfekt. Ok? Så midt i blinken bruker vi når noe passer perfekt for en person, eller for en situasjon, eller ja, noe som passer perfekt. For eksempel, den skjorta var midt i blinken for Thor. Kanskje Thor hadde bursdag og ønsket seg en blå skjorte. Og så fikk han en blå skjorte i bursdagsgave. Da var den midt i blinken. Helt perfekt for Thor. En annen. Å reise til Kenya var midt i blinken for min familie. Kanskje jeg og min familie, vi hadde diskutert hvor vi skulle reise på ferie. Og så bestemte vi oss for Kenya. Vi reiste på safari i Kenya, og det var midt i blinken for oss. Alle var fornøyde, alle var glade, og den turen passet perfekt for min familie. Ok? Så midt i blinken er altså det som passer perfekt. Så hva skal du gjøre i sommer? Skal du reise på en ferie som kanskje er midt i blinken for deg? Det håper jeg. Ok, jeg har funnet meg en kopp kaffe. Det er midt i blinken for meg. Ok, ha det bra, vi snakkes.